Hey, you guys, do you have ketchup? Inne på Storytel så har jeg hørt på en av disse bøkene. Det finnes masse bøker om Trump der inne, men jeg har hørt på den ene med hun der kusina hans, som skriver om hvordan de lagde, eller hvordan familien oppdro en av verdens verste menn. Yay! Så utifra det jeg har lest i boka der, og litt googling egentlig, så har jeg på en måte ja, finnet ut litt om hvordan hverdagen til Trump ser ut. Så det er egentlig det jeg har tenkt å gjøre i dag. Prøve å leve som den avtroppende, heldigvis, presidenten. Det første jeg skal gjøre, fordi Trump er veldig, veldig glad i cola. Han drikker Diet Coke, men det vet jeg ikke om vi har i Norge. Men her på nattbordet så har jeg allerede klart litt rann av cola Zero. Da var han i gang. Jeg vet jo at Trump nå egentlig er vel banna fra både Instagram, yay, Facebook, yay, og Twitter, yay! Men jeg har litt lyst til å twittre bare for å føle litt på hvordan det er å være Trump, for det pleier han å gjøre. Mellom liksom 6 og 11 så sitter han og drikker cola, spiser litt frokost, ringer til venner og twittrer masse drit. Så jeg bare tenkte jeg skulle gå inn på min gode gamle Twitter, som jeg ikke har vært inne på siden, ja, det er i hvert fall 10 år siden. Oi, her er det noen som har skrivet her 16. januar. Beklager, Makeup Marlin, men du kan ikke skylle på korona for at du ikke har god smak. Ouch! Det er en grunn til at jeg ikke er på Twitter. Her får jeg virkelig høre det. Ai. Hvorfor? Folk skriver om meg på Twitter nå. Det synes jeg er helt spesielt. Jeg aner ikke at folk skrev noen ting om meg. Ekkelt. Skummelt. Eller, nei, jeg er jo Trump. Hva? Åja, dere skriver om meg, og du ser at jeg... Da tenker jeg kanskje det er han jeg skal svare. Hvordan vil jeg... Trump... Tweeten... Der... Stinka! Så gøy å være sånn slem! Jeg pleier jo alltid bare å være sånn snill god jente. Jeg tenker jeg må ta meg en dusj nå, og egentlig bare få drikke opp colaen min. Og så har jeg veldig lyst på litt frokost, og da må jeg jo på Mac-en. For det er der frokost skjer, ifølge Trump-mann. Altså, ting skjer! Jeg har jo ikke rukket å komme ut av dusjen før det sier pling-plong, og han der godgutten vår, trollet altså, har svart. Ok, synes den var veldig grei, jeg. Smilefjes. Jeg klarer ikke å... Nå skal Trump få lov til å marinere litt her, så skal jeg se om jeg klarer å komme med et comeback igjen og fortsette krigen. Selv om han prøver jo å legge den litt sånn død nå, men jeg ikke planer om å legge denne krigen død. All right. Her er gourmage-restauranten. Frokosten befinner seg her inne. Klokka er 9. Jeg har aldri vært så tidlig på Mac-en i hele mitt liv. Dette skal bli deilig. Jeg visste ikke det var. Se her. Det er frokost. Vi har frokosten i. Jeg har jo lyst på kaffe, men Trump drikker ikke kaffe. Han drikker bare cola. Jeg tror nesten ikke han drikker vann engang. Det er bare cola hele dagen. Yes, da er frokosten bestilt. Bring me my breakfast. Jeg skjønner jo at han drikker 14 Diet Cokes om dagen, for det som er med brus er at du blir jo ikke tørsteslukka. Så det er ikke rart han får det til. Jeg ser for meg at Trump er en sånn type som har ketchup på alt. Sånn som kommer på sånne fine middager, som det er noe sånn der hjortefilet med noe rødvinsaus, og så er han sånn, hey, you guys, do you have ketchup? Ja. Oh my day. Og dette kan jeg like. Unnskyld. Det er greit. Nå er jeg mett, og nå er jeg trett. Men pleier egentlig Trump å ta noen naps? Nei. Jeg har jo hørt på den der boka til hun der Mary, vet du, hun er kusina til Trump. Og hun forklarer jo litt om sånn hvordan han vokste opp. Jeg skjønner jo også litt hvorfor han har blitt som han har blitt, på en måte. Altså, det justifier ikke alt det han driver med. Det må jeg bare si, for det kan jeg ikke stå inne for. Men han hadde det ikke akkurat dritfett i barndommen, og han faren der var ikke helt gull og god. Så han har jo tatt litt skade, vil jeg kalle det, av det.
da er klokka så vidt bikka 11, og det kjennes jo ut som nå inn I min biologiske klokke, så kjennes det ut som det begynner å bli kvellinga, det på tide å lage seg noe kveldsmat. Altså, dagen jo evig lang I Trump-livet. Jeg skal faktisk bare svare på litt mail nå, og så fort jeg I mål med det, så tenker jeg at jeg har lyst til å høre litt på min egen bok, som heter How to get rich. Fordi jeg skal I et møte med en dude som heter Henrik etterpå, og vi skal snakke litt om businessen min, og da tenker jeg at det greit å bare friske opp liksom mine egne quotes og saying, sånn at jeg liksom har power når jeg går inn I det møtet da. Business rule number one. Nå multitasker jeg for å tjene penger. Success, they probably won't know about it. Business rule number two. Keep it short, fast, and direct. Trump. How to get rich. Det sånn 80s. Det sånn. Be a general. I am the chairman and president of the Trump Organization. I like saying that because it means a great deal to me. Successful and remain successful. One of my former employees was in charge. Vi ser på om du litt der, tenker jeg. Ok, greit. Halla. Halla. Går det bra? Alt fint her. Du forberedt? Ja, jeg godt forberedt. Bra. For jeg tenkte liksom at vi bare holder det litt kort. Ja. Og veldig informativt. At vi rett og slett har litt short, fast and direct. Det høres veldig bra ut, det så mange. Bra. Så egentlig så tenker jeg... Jeg vet ikke, har du noe på hjertet? I så fall, så vær kjapp. Hvordan har du det bra? Er det noe du trenger? Er du fornøyd? Jeg mett. Nå jobber jo du på en måte for meg. Du jo på en måte en del av min tropp, da. Og jeg jo din general, på en måte. Ja, og jeg stiller jo en del krav til troppen min, for jeg tar jo ikke hvem som helst inn. Og gidder du å lage en slags sånn skjema til meg, sånn at jeg vet akkurat hva som skal skje når, hvilke mennesker som vi har tenkt å ha med. For jeg vil godkjenne alle de folka. Jeg skal skaffe deg en god oversikt over folka vi skal ha med, Malin. Bra. Jeg skal sørge for å legge noen illustrasjoner og noen bullet points. Ja, gidder du det? Også en veldig viktig ting til. Det vel kanskje det viktigste av alt, og det hvordan skal vi tjene penger? Nei, du, nå ringer det her, så nå... da bare snakkes vi. Okay. Altså, send meg mail med hele lister, alt mulig. Short but sweet, ok? Short but sweet. Ok, jeg må... Hallo, det Malin. Hei, det Hanna, som ringer fra Porto 1. Fra, hva sa du? Porto 1. Ja, hei! Hei, det Malin Nesa? Ja, det meg. Mail fra? Per Jørgen. Per Jørgen, skal vi se. Jeg har ikke vært på mailen altså sånn fra denne, starten av denne uka enda. Det har vært litt busy i businessen. Det veldig forståelig. Det litt sånn noen ganger. Nå skjønner vi, jeg tror vi... 13.30 perfekt. Ja. Du, det jo helt supert. Yes. Ha det da. Ha det, hei. Nei, Malin! Jeg pleier ikke å være så... fy faen så vondt! Fy faen så vondt! Dette altså, dette en innspilling liksom, med Marcus Bailey på... Oh my days! Fy faen, jeg følte meg skikkelig frekk! Jeg bare la på med Henrik også. Jeg bare liksom sånn, nå hadde ikke jeg mer å... Det synes jeg, det var litt stil. Det kjente jeg at det var sånn... Faen, det smaker litt deilig å være liksom makt. Og det at han bare... Fordi når du tror på deg selv, når du går inn med den selvtilliten og sier sånn, jeg din general, så var han bare sånn, ja, ja. For det er overbevisende når du på en måte tror på deg selv. Jeg kjenner nå at liksom, kolan sitter I kroppen. Da det på tide å ta den helt ned. Jeg lurer på om jeg bare skal høre litt på Bibelen og bare få liksom grounda meg selv litt da. I need to listen to my Bible right now. Bibelens bøker, skal vi se. Ikke sant? Første mosebok, andre mosebok. Det jo det som inne på Storytel, så har du jo alle de ulike bøkene. Så hvis du trenger å kule ned, eller bare nysgjerrig på Bibelen, så har du også masse her. Jakobs brev. Men jeg jo ikke så kjent. Jeg vet ikke hva som kommer til å passe for meg akkurat nå. Den. Ja, da ble det første mosebok da. Det vel starten på hele skiten, ikke det? Gud skaper verden. Det skal bli lys. Og det ble lys. Akkurat det der, dette kan jeg faktisk. Dette har jeg hørt før. Gud så at lyset var godt, og Gud skilte lyset fra mørket.
Gud kalte det tørre landet jord, og vannet som hadde samlet seg, kalte han hav. Hav. Faen, jeg er god, altså. Jeg har aldri lest eller hørt på Bibelen sånn fra A til Å. Så er det jo på en måte interessant å lære og vite mer hva de som faktisk tar Gud til sitt bryst og er troende, altså er kristne, som det her er nå med Bibelen. Det gjør jo bare at man forstår mennesker bedre, da. Nei, det var den strekken. Jeg tenker at det jeg har lyst til å gjøre nå, det er å svare han der på Twitter. Jeg bare føler liksom at solbrillet gir meg liksom litt enda mer sånn Baus-attitude. Skal vi se. Da var det at den stinka, ja, og så synes den var grei, jeg. Det jeg kan si nå er jo at de måltidene jeg har hatt til nå, de gjør jo ikke at hjernen min jobber noe særlig mer effektivt. Det kan jeg bare si. Synes den var veldig grei, jeg. Ja, greiere enn deg. Greiere enn deg. Nå blir jeg skrytet av meg selv, egentlig. Ja, greiere enn deg. Du skal få et billig kurs av meg. Grei, du. Så grei er jeg. Jeg deiser den ut der, ja. Han må begynne å lure hva som er gærent med meg. Det er veldig ulikt meg å være så offensiv. Nei, men du, det tar vel ikke lange tida før han godgutten er oppe og nikker igjen, tenker jeg. Nei, jeg skal ta noen Trump-danser. Kan det hjelpe det? Trumperen, han liker jo YMCA, men på grunn av litt sånn rettigheter og sånn, så tror jeg bare skal høre på det på headset. Young man! Nei, det gjør ikke Trump. Han bare så... Young man! Jeg hører ikke hva jeg synger, så hvis det er helt jævlig, så jeg vet... Be the good time. YMCA. Du får jo en eller annen sånn... stygg selvtillit. Skjønner du hva jeg mener? Mens vi venter på Twitter-svar. McDonalds Storgata, det var der jeg satt i stad. Da tar vi en Big Mac-meny, da. Og vi har fått svar på Twitter! Ok, jeg er klar. Tok du deg veldig nær av det jeg sa, spørsmålstegn? Stakkar, punktum. Tok du deg veldig nær av... Da må jeg være sånn, nei! Så jeg bare, lille venn. Det er ikke meg det er synd på. Fy faen, tenk at jeg legger ut det her. Ok, men jeg kjører den ut. Vi bare peiser på. Nå ble jeg stresset når denne Mac-eren kommer, så jeg bare får roa meg litt i den også. Se på her, se på her. Skål. Den dagen her har jo vært hardt, det må jeg si. Den har vært lang, og så er jeg jo bare veldig glad for at denne dagen er over for min del hvert øyeblikk. Og ekstra, ekstra glad for at det faktisk er siste dagen Trump er president. Så det er jo bare helt fantastisk! Yay! Men jeg kan faktisk helt ærlig anbefale den boka til kusina til Trump, som heter How My Family Created the World's Most Dangerous Man. Men den finner du altså på Storytel, og hvis du har lyst til å høre på den gratis, så kan du få 30 dager gratis hvis du bare trykker på den linken under her. Abonner på kanalen! Talk to you later! Skal han donut igjen?